Hva vil du snakke om i dag? Hvordan føler du deg? Jeg tror det er noen som følger etter meg. Du tror det? Hva får deg til å tro det? Jeg skulle hjemover, og ikke alene. Det begynte å bli mørkt. Etter min mening så virker det som at hjernen din bare spiller et puss. Dette er veldig vanlig når du går alene, og er alene med tankene dine, spesielt i mørket. Det er ikke det. Det har vært flere hendelser hvor jeg merket at noen har fulgt etter meg. Noen ganger merker jeg at noen prikker meg på skulderen, som om noen vil ta kontakt med meg. Jeg tror problemet er at du har vrangforestillinger. Så jeg tror du burde ta disse medikamentene. Vrangforestillinger? Antipsykopatiske medikamenter? Nei!